Norge har en kriminalomsorg vi kan være stolt av. Norsk kriminalomsorg er en av de beste i verden, men det er likevel mye å gjøre i kriminalomsorgen i Norge. Jeg tror det er mye å gå på. Jeg hører at de som jobber i kriminalomsorgen sier at de er alt for få på jobb. Har for lite ressurser til å følge opp. Jeg tror den er ganske god. Hvis, som medlem i justiskomiteen så får du mulighet til å reise rundt og besøke andre land og andre institusjoner. Og jeg vil si at norske fengsler ligger ganske høyt oppe når det gjelder kvalitative forhold sammenlignet med andre land. Selv om også vi har en del gammelt som vi bør skifte ut. Norsk kriminalomsorg er fundert på humanistiske prinsipp som vi kan være stolt av. Lovene er jo på en måte samfunnets felles moralske rammeverk. Det er en standard for hvordan vi skal oppføre oss mot hverandre. Når noen bryter det, så har samfunnet en plikt til å sørge for at noen får en straff. Så straffen er sånn sett en pine. Derfor så er jo kriminalomsorgen så uendelig viktig, for den som har sittet inne skal jo ut igjen. Og da vil jo jeg helst at de både har lært seg noe som de kan forsørge seg selv, men også at de har lært ting som gjør at de er en god nabo, for de kan jo bli naboen min, eller din. Jeg har jo vært i Afghanistan og kikket, og jeg vil jo anbefale alle nordmenn som har tenkt å begå kriminalitet, gjør det her og ikke der, for der er det å skille verre enn norske fengsler.